Hei, imperialismens tidsalder. Jeg heter Jan Erik og er historielærer og skal gå gjennom kompetansemålet gjøre rede for årsaker til at kolonimakter underla seg landområder og drøfte konsekvenser for mennesker og samfunn i land og områder som ble kolonisert. For å forstå imperialisme, nyimperialisme og kolonialisme så tar vi utgangspunkt i begrepet imperialisme, som da kommer fra latinsk og betyr å lede eller å styre. På flere områder i samfunnet, økonomisk, politisk og kulturelt. Hvis du ser nå, så ser vi noen eksempler på settlerkolonier. F.eks. i nord var det stor fransk bosetting, eller i Sør-Afrika, hvor da det var et stort innslag av både britiske og nederlandske, kan si hvite, da, som bosatte seg der. Et annet begrep vi bruker, det kan vi se langs vestkysten av Afrika. Det er det vi kaller handelskolonier. Og det er da gjerne med støtte i, kan si, tidligere sånne type fort. Type handelsstasjoner som lå langs kysten, og som etter hvert blir utvida i denne tidsepoken. Eller vi har det vi kaller strategiske kolonier, og spesielt på 1800-tallet og med utbygging av Suezkanalen i 1867. Så blir da områdene langs kanalen, altså i Rødehavet, strategiske punkter som de europeiske stormaktene ville ha kontroll over. Vi har det vi kaller protektorater. Og det kan vi gjerne bruke eksempelet etter første verdenskrig. Så ble da Det ottomanske riket gikk i oppløsning. Og jeg kan si både britene og franskmennene de tok kontroll over områdene som protektorater. Det betyr i praksis at de styrer mye av tollinntektene og utenrikspolitikken. Nå skal vi se på overgangen fra, kan si, tidligere kolonier til det vi kaller nyimperialisme. Cecil Rhodes, som ser bildet til venstre. Dette var jo både en tegning da, i forbindelse med å etablere telegraflinje på tvers av Afrika. Men i hovedsak så blir det jo brukt for å vise da, hvilke planer britene har med Afrika. Det som er sentralt, er at nå er det enorme områder som blir underlagt europeiske kolonimakter på svært kort tid. Og det var langt større og mer omfattende enn det det var tidligere. Etter hvert så kommer også, kan si, et kappløp, altså en rivalisering mellom da ulike europeiske stormakter. Og de går på en måte litt sånn mann av huset for å skaffe seg kontrollen før andre gjør det. I tillegg så kan man si at dette her er mer, kan si, dypere enn tidligere. Altså, de underlagte områdene ble tvunget til å gi fra seg politisk og økonomisk kontroll, fordi de skulle fungere for å, kan si, gagne da de europeiske stormaktene. Og det siste er at omfanget og innholdet i nyimperialismen, den setter mye sterkere spor. Og berører jo for så vidt de involverte landene og koloniene da, den dag i dag. Nå skal vi se en film, animasjon, om imperialismen. Imperialisme og kolonialisme brukes veldig ofte om hverandre.
Så i mange sammenhenger så betyr det akkurat det samme. Altså det er en stat eller en nasjon som tar kontroll over en annen stat eller annen nasjon, ofte langt vekk. Og det er også da den ideen eller ønsket om å gjøre sitt imperie større. Vi assosierer kolonialismen ofte med en europeisk ekspansjon, og da i to store hovedbølger. Og den første bølgen av kolonisering, europeisk kolonisering, skjedde fra 1400-tallet, først med portugiserne langs vestkysten av Afrika, og så etterpå i kjølvannet av Columbus' oppdagelse av Amerika. Motivene til de europeiske erobrerne er knyttet til tre ting. Personlig rikdom og rikdom for landet. Så de var på utkikk etter varer som de kunne plyndre eller handle til seg på en måte som gjorde at de selv ble beriket. Så sukker og sølv og etter hvert andre edelmetaller, det var det økonomiske grunnlaget for de europeiske koloniene i Amerika. Men det var også i veldig stor grad knyttet til denne visjonen om å gjenerobre Jerusalem og spre kristendommen. Konsekvensene for den opprinnelige befolkningene på det amerikanske kontinent var katastrofale. En veldig høy andel av den opprinnelige befolkningen døde ut i løpet av de første generasjonene etter erobringen. Og det er klart at for mange av de opprinnelige urbefolkningsgruppene så innebar erobringen en total omkalfatring eller en total ødeleggelse av deres kultur og samfunn. Så er det sånn at det skjer noe nytt på 1800-tallet. De latinamerikanske koloniene har blitt selvstendige i stor grad. I Asia så har man en veldig sånn broket situasjon, altså det finnes noen europeiske kolonier. Nå er det Afrika som står i fokus. I Afrika er det veldig spesielt, fordi der har det vært noen små europeiske settlerkolonier. Det har vært noen handelsstasjoner langs kysten, og det blir et kappløp om å få kontrollen over de delene av Afrika hvor denne lukrative handelen foregår. Berlin-konferansen i 1884, det har jo blitt stående som et symbol på den brutale og svært urettferdige europeiske koloniseringen av Afrika. På slutten av 1800-tallet så er nesten hele det afrikanske kontinentet delt mellom ulike europeiske kolonimakter. Hvis vi skal se på de store årsakene til den europeiske imperialismen på slutten av 1800-tallet, så er det noen ting som peker seg ut. Det ene er den industrielle revolusjonen og dens betydning for skipsteknologi, våpenteknologi. De har også en erfaring med å administrere kolonier. Man får kontrollen på en del tropiske sykdommer, som gjør at sjansen for å dø ikke lenger er like stor som den hadde vært tidligere. Og så er det også på det kulturelle plan noen endringer som skjer. Veldig mange av de som deltok i europeisk kolonisering oppfattet at de var med på en veldig edel handling. At de var med på å bringe sivilisasjon til resten av verden. Sånn at denne ideen om at europeere på en eller annen måte er overlegne andre folkeslag, det er en idé som brer veldig om seg i Europa på slutten av 1800-tallet, og som gjør at en del av disse koloniene de blir opprettet egentlig med et kulturelt formål, heller enn et økonomisk formål. Bakgrunnen for opprettelsen av koloniene i Afrika var som regel enten en brutal krig eller trussel om en brutal krig. Så den overlegne europeiske militærmakten lå alltid som en viktig bakgrunnsfaktor for at koloniene ble opprettet. Nyimperialismen regner vi på en måte i perioden 1870 til 1914. Altså det er Første verdenskrigen som på en måte stopper det engasjementet som stormaktene har på kolonier sånn i første omgang. Og for å se på bakgrunnen så må vi da på en måte se på da det som tidligere skjedde, altså den
oversjøiske ekspansjonen på 1500-tallet. I Sør-Amerika, Nord-Amerika etter hvert, men også steder langs kysten i Vest-Afrika og mot da Asia. Disse handelsstasjonene, den industrielle revolusjonen, den fører jo for så vidt til økende etterspørsel etter varer og råvarer. I Europa så opplever vi da en industrialisering, en nasjonalisme og i noen sammenhenger også en sånn type selvhevdende nasjonalisme, en sterkere rivalisering i Europa, og da summen av dette fører til en intens kamp om kolonier, spesielt da når Afrika blir gjort tilgjengelig. Og det er Storbritannia og Frankrike som er de store aktørene, og det er de som for så vidt legger grunnen for også de andre for så vidt. Det som er litt problematisk er at når Tyskland og Italia blir samlet og blir både nye stormakter fra 1860-70-årene, så utfordrer de da den dominansen som Storbritannia og Frankrike har. Og på sett og vis så inngår også nyimperialismen som en årsak til Første verdenskrig. Forutsetninger. Altså, den industrielle utviklingen i Europa på 1800-tallet førte til en enorm økonomisk vekst og en økende etterspørsel etter råvarer i industrien. Som bomull, som naturgummi, metaller. Så selve behovet for råvarer og nye markeder og kapitalismen i seg selv er en viktig forutsetning for dette her. Det dukker nå opp et bilde som utvides etter hvert. Det er da eksempler på britiske kolonier med da innenfor det tidsrommet vi snakker om, og for så vidt også senere. Så bare følg litt med på den. En annen forutsetning er jo at de industrialiserte landene da, de har utviklet bedre kommunikasjon og teknologi. Dampskip, jernbane, det gjør jo da kanskje enklere å kontrollere, men også eksportere råvarer fra koloniene. Og i samme hensyn så er det jo sånn at selve våpenteknologien og den militære overlegenheten, den gjør jo dette her mulig. Organiseringen, men også, vi snakker for eksempel at man drev med det med kanonbåtdiplomati, som var et eksempel på at man kjørte på en måte inn til kysten med store kanonbåter og på en måte markerte seg for da de afrikanske stammene, og da var det lite å stå opp imot det. Og en viktig ting til, spesielt da i Afrika, det er jo at malaria var jo på en måte en sykdom som de hvite døde av. Og junglen og innover i Afrika så ble betegnet som den hvite mannens grav. Men etter hvert så løser man problemet gjennom vaksiner. Og kinin kunne da brukes for å gjøre det mulig at man kunne gå lenger inn og sikre kontrollen over de ressursene som lå til grunn da. Når vi skal se på årsakene til imperialismen og nyimperialismen, så er det viktig på en måte å se på den industrielle revolusjonen, som både er en forutsetning og en årsak. Ny teknologi gir mulighet for økonomisk gevinst. Det gir jakten på ressurser og nye markeder. Og den teknologiske utviklingen av raskere kommunikasjon og moderne våpen gjorde at samfunn som ble invadert hadde små sjanser til å stå imot europeerne. Så dette er da det som
handler om den industrielle revolusjonen som forutsetning og årsak. I tillegg så er det jo også nasjonalisme og stormaktsrivalisering. Vi har de franske hemtankene etter tysk samling. Altså det ligger på en måte et problem i Europa som på en måte overføres også til koloniene. Og når tyskerne si, ruster opp og lager en stor marine, så får det problemet, eller altså England og Storbritannia på en måte ser på det som en trussel. Og det der gjelder jo alle, altså stormaktsambisjonene og jakten på rikdom og politisk styrke utenfor egne grenser. Og det gikk jo så langt at Otto von Bismarck innkalte til en sånn Berlin-konferanse for å på en måte mer eller mindre dele opp Afrika mellom stormaktene. For å på en måte unngå strid dem imellom. Men i realiteten så ble det jo bare stimulert enda mer. Nå var det omgjøre å komme først til matfatet og si, forsyne seg. Og vi kaller jo dette kappløpet om Afrika. De motstridende interessene som Frankrike og Storbritannia har, fordi de på en måte er de største aktørene. Det er klart i Afrika så er det sånn at Storbritannia ønsker et nord-sør-belte av kolonier, altså fra Egypt til Sør-Afrika, mens Frankrike ønsker seg da et øst-vest-belte. Og da må man jo komme i konflikt. Og når det gjelder Italia og Tyskland, så er jo da deres ambisjoner, og på en måte som stormakt, som de hevder de er, så trenger de også en plass i solen. Vi kan også snakke om rasisme og sosialdarwinisme. Når det gjelder sosialdarwinisme, så er jo det ideen om at den kunne overføre Darwins utviklingsteori om artenes kamp for tilværelsen til også å gjelde ulike folkeslag. Og sånn sett så kan man bruke dette her som argument for en sosial lagdeling som naturlig og nødvendig i samfunnet. Nå er det sånn at menneskene er én art og ikke flere, så kan si det misbruket som ble gjort om sosialdarwinisme er på en måte å overføre det til folkeslag, da. Og sånn sett så kan man argumentere med, som mange av disse stormaktene gjorde, altså de kalte den hvite manns byrde. Siden det var da de som sto øverst ifølge da sosialdarwinismen, så hadde de en plikt og rett til å sivilisere kulturene på et lavere utviklingsnivå. Og sånn sett kunne man bruke, kan si, mer sånn ideologiske og kulturelle ting da, til å legitimere da selve imperialismen. Og så kan man også si at det europeiske folk var jo på en måte opptatt av økonomisk vekst og velstand, og det fantes lite eller ingen kritikk mot det som foregikk da, blant vanlige folk. Vi kan også snakke om mer sånn religion. Det er jo litt, henger litt sammen med andre ting, men misjonering og idealisme, altså at det fantes, altså idealister. Men som det bildet dere ser bak her viser, så er det jo helt tydelig at det er forskjell på folk. Og logikken her var også at kan si, religionen kunne brukes til å sivilisere de innfødte. Det var en sånn idealisme, men den var da på en måte misforstått og misbrukt i en sånn sosialdarwinistisk tankegang. Og alt som hadde med kan si, opplæring og utdanning etter hvert i koloniene, det var jo da etter europeiske modeller, og skulle på en måte støtte opp under Vestens kan si, system, da.
Og en klok mann er Desmond Tutu, biskop i Sør-Afrika. Han sa noe sånt som dette her en gang. Da de hvite kom, hadde de Bibelen og vi jorda. De sa, la oss be. Og vi lukket øynene og ba. Da vi åpnet øynene igjen, hadde vi Bibelen og de jorda. En ting til er jo at det foregår da på den et stort befolkningsvekst i Europa. En storstilt utvandring. Vi kjenner kanskje til utvandringen til USA, men det fantes også utvandring til andre deler av verden. Og spesielt av unge menn som på en måte representerte et sånt befolkningsoverskudd og med kanskje ambisjoner. De kunne fint sendes ut på sånne erobringstokter og for så vidt bosette seg og få funksjoner da, i disse koloniene. Og en klasse spesielt er jo da si, jordeierne, altså adelstanden. De mister sin funksjon etter hvert som kapitalismen på en måte, blir fremtredende. Men de fikk da en siste mulighet til å på en måte, spille en rolle i samfunnet ved å ta del i koloniadministrasjonen i ulike land. Nå skal vi se på koloniseringen av selve Afrika. Her ser dere et kart fra 1913. Vi starter med Belgia, altså det gule, og Belgisk Kongo. Så kan man snakke om det britiske, altså de ønsker da et sammenhengende belte da, fra Kairo til Kapp, som er hovedtendensen for britene. De franske ambisjonene er altså, for så vidt i nærheten av Middelhavet og si, sentral-Afrika og Nord-Afrika. Og har en mer sånn direkte kontroll over disse områdene. De ønsker et belte fra øst til vest. Tyskland, som kommer sent, de har et sånt, altså etablerer seg da i midtre delen og sørlige deler av Afrika, men ønsker også kontroll over sentral-Afrika. Italienerne har altså det som er Libya og deler av Somalia. De er en, kan si, en svakere stormakt og klarer på å sette hvis ikke opprettholde kan si, flere kolonier. Portugiserne har fra tidligere kontroll over områder i sør. Og Spania, som også er på å sette vis en svekket stormakt, de har besittelse fra tidligere de også. Det som er sentralt er blant annet Etiopia, som blir det landet i Afrika som klarer å stå imot europeisk kolonisering. Det kan også skyldes at det er italienere som prøver seg på dette her, men det skyldes også at Etiopia hadde en statsform og en statsmakt som kunne stå imot den type kolonisering. I tillegg så har vi det som heter Liberia, som er da et område for frigitte slaver, og det vil jo på sett og vis være moralsk forkastelig å ligge under seg Liberia etter å ha gitt i frihet kort tid i forveien. Hvis vi ser på kan si, imperialismen i Asia, så ser vi jo slike mønstre. Dere ser landene med farger. Og Suezkanalen da, i 1869 er på en måte sentral i kan si, den nyimperialistiske delen av imperialismen. Når det gjelder Russland, så ekspanderer de østover, så det er for så vidt deres imperialisme, og når til slutt til
Stillehavet, og kommer fort i konflikt med en annen aktør, altså Japan. Britiske kolonier. Vi har snakket litt om det som skjer i Afrika, men det handler også om å etablere kontrollen over Suezkanalen, og for så vidt komme seg til den mest, kan si, lukrative kolonien, som er da India. Men det er også kolonier i Burma, eller det dagens Myanmar, og Malaysia. Og i tillegg da på en måte overherredømme da, i hvert fall da, over Australia og New Zealand. Nederlenderne var også fra tidligere da, viktige handelsfolk og etablerte handelskompanier, og hadde lenge kontrollen over det som i dag er Indonesia. Og det fortsatte de med en stund til, og på en måte preget samfunnet der, og på en måte hadde kontroll på handelen. I litt lenger i det som da er Vietnam, Laos og Kambodsja, så heter det Fransk Indokina. Og der var det Frankrike som var den sentrale aktøren, og på en måte senere så vil jo, er jo dette området her da kjent for Vietnamkrig og dette her senere. Kina var også på en måte ikke helt koloni, men det ble tvunget fram handelsstasjoner langs kysten, hvor mange av disse europeiske stormaktene fikk rett til handel. Og så hele kysten var på en måte dekt av byer som eksempelvis Hongkong. USA kan jo for så vidt ikke, de har jo frigjort seg som koloni, så i utgangspunktet så er det liksom moralsk forkastelig å ha kolonier, men de skaffer seg kontroll over Filippinene, og har fortsatt, kan si, innflytelse der og støtter de. Men det samme gjelder jo også alle type mindre øygrupper og kontroll da, i Stillehavet. Japan, det ble forsøkt kolonisert da, men Japan var dyktig og spilte på en måte europeerne ut mot hverandre ved å inngå tilsvarende handelsavtaler med alle, så at ingen fikk veldig innflytelse der. Og de, kan si, adopterte kjapt kan si, det europeiske industrialiseringen og moderniseringen, og fikk en rask industrialisering og et utdanningssystem og et militære. Og de da ble relativt raskt en stormakt i Asia, og gjør da krav på kolonier i Manchuria, som da er på det kinesiske fastlandet, men også Korea. Så her begynner Japan på en måte sin stormaktsambisjoner da, mot å være den dominerende aktøren i Asia. Her kommer noen problemstillinger. Det kan være lurt å forklare hvordan det sterke europeiske ønsket om kontroll med oversjøiske områder på 1800-tallet, altså hvorfor og hvordan. Se spesielt på kappløpet om Afrika, og for så vidt skaffe seg en oversikt over koloniseringen av Asia.